Hei opp din fluesopp. Nå er det mandag, og grunnen til at jeg går i min gamle russegenser er fordi jeg skal spille inn en serie i dag til min egen kanal som kommer. Jeg kommer ikke til å røpe noe om det, men ja, det har egentlig ikke noe med russ å gjøre i det hele tatt. Men det er fordi jeg ikke bryr meg om genseren. Men jeg skal i hvert fall dra til Reno, og fordi jeg skal filme det her med mamma og pappa og sånt. Og så har jeg på meg de eneste par med skinny jeans som jeg har, som er vanlig, men samme det. I hvert fall, jeg tenker nå at vi drar. Klokka er 4. Det eneste jeg har gjort i dag er å redigere og filme, som vanlig. Ja da. Hei, god tirsdag. I dag så filmet jeg egentlig ikke så mye, fordi jeg var egentlig bare opptatt med å filme til den serien jeg skal lage. Og denne uka her så skjer det litt forskjellige ting. Jeg elsker at det skjer ting. Åh, jeg elsker det. Ok, på torsdag så har Agnete, eller Agnetesh, hun har boklansering. Så jeg er så heldig å være invitert til den. Så blir det da fest etterpå. På fredag er det egentlig en innspilling klokka 10 på morgenen, men jeg vet ikke helt hvordan det går siden jeg i Oslo da, og det skal filmes her hjemme hos meg. Så vi får se hva jeg gjør. På fredag, det var det ja. På lørdag skal jeg inn til Oslo og dra ut med vennene mine, som jeg pleier å gjøre innimellom. Siden alle vennene mine har flyttet til Oslo nesten. Og så, det er vel egentlig det. I morgen skal jeg kanskje hjem til mamma og filme videre på den serien. Så ja, men nå tenkte jeg i hvert fall å ta en maske som er fra K-Beauty. En ansiktsmaske fra K-Beauty. Og det er en sånn rubber mask, og jeg har aldri gjort det her før. Så det følger med sånn step 1 og step 2, så jeg vet ikke helt hva jeg gjør der. Så jeg skal først ta den her. Påføre i ansiktet. Skal jeg ta så mye liksom. Det var sykt mye serum oppi her. Skal vel være ekstremt mye da. Å herregud, står det mye jeg skal påføre den, eller? Herregud. Altså, det ser ut som at noen har, you know. Det er jo tjukt det her, eller? Det tror jeg er det. Og så skal jeg putte på denne maska utenpå her da. Ok, prøv først den her da. Det er gummi liksom. I alle dager, hvordan? Ja, altså, nå føler jeg meg som en robot. Nå skal den her sitte på i 20 minutter. Jeg tror jeg bare har den på så lenge jeg gidder. Ah, hjelp. Det var deilig da. Veldig deilig følelse. Så, da tenker jeg vi ses når den her sitter på. Herregud, jeg ser gæren ut. Og da er det på tide å ta den av. Ha den på litt lengre, kanskje. Men jeg vil ikke kaste den. Den er så fin. Det er masse igjen, så da tenker jeg at man bare skal liksom smøre det inn da, eller noe. Sånn, huden kjennes fuktig ut, holdt jeg på å si, men det er jo fordi den dunker mye dritt. Men jeg gir den maska en 7 av 10, for den var veldig gøy å ha på. Så i dag er jeg en skikkelig daff dag, egentlig. Jeg hadde egentlig planlagt å filme i dag, men jeg har seriøst filmet og redigert hver eneste dag nå i, jeg vet ikke, bortsett fra helgen da. Nei, jeg gjorde det da. Working lady! Men den eneste planen jeg har i dag, jeg la jo ut den ukesvloggen som var fra forrige uke nå. Wiii, bra skal vi danse! Jeg er kjempegira! Men jeg har så vondt i hodet i dag, og det jeg skal i dag er egentlig å trene klokka 8, og så skal jeg spise middag, det er det jeg gleder meg til i dag. Men nå tenkte jeg egentlig bare å ta med en e-books og bare slappe av. Jeg har jo allerede lagt en video som allerede er klar til å legges ut nå de neste dagene. Eller altså, fra forrige uke da. Dette ser jo dere. Hva heter? Hello? Ja, jeg vet ikke, huden mitt er helt sånn. Jeg tror jeg bare får snakke med dere når ting skjer litt mer. Huden min har fått en veldig fin glød etter en maska. Altså, høsten har alltid en tid for meg til å bli sånn forkjølet og syk og få vondt i hodet og sånt. Det er kjemperart, men vi bare snakkes. Huden mitt er høl i hodet, som jeg sier. Ok, nå er jeg ferdig på trening. Sorry at det lager litt lyd her, men jeg har en vifte der. Men jeg tenkte bare å vise dere et tips. Nå har jeg allerede gjort det, og dumme meg. Det du gjør da, er å ta en toner. Jeg bruker den her fra Alco Spotless. Som regel, når man bruker en toner, så vil man da putte det på en cotton pad, og så fjerne det overflødige av sminke og dritt. Men det jeg har lært av, det var en video jeg så det på sånn skincare routine-opplegg, var at hvis du bare tar og heller litt av det i hendene, og så
trykker det inn i huden, så vil det gi bedre effekt da mot å fjerne urenheter og sånne type ting, og bare gjøre huden fin. Rense porene, det hjelper bedre, for da får den jobba seg ordentlig inn da. Ja, og så etter jeg har gjort det, vasket huden min med samme greie fra Aqua Spotless, og tatt på en toner, så bare påfører jeg et serum. Jeg bruker bare det fra L'Oreal, Hydra Genius Aloe Vera Water fra... Ja, jeg har ikke prøvd noe annet, jeg synes denne funker veldig bra. Så la jeg det trekke inn, og så pleier jeg jo å gå inn med favoritt ansiktskremen min, som er fra Pond's. Men siden nå er det kveld, så bruker jeg Origin sin Drink Up. Dette er favoritt nattkremen min, eller nattmaska er det kanskje. For den gir så mye fukt og lukter så godt, og jeg er veldig glad i Origin sine masker og kremer og whatever. En annen nattmaske som også er veldig god er denne her fra Glam Glow. Denne her. Den er også veldig, veldig, veldig god, men den prøver jeg ikke å bruke så ofte fordi den er ganske dyr. Så når jeg bruker øyekrem, så bruker jeg denne her fra Origin, som er en ginseng øyekrem. Den bare totter jeg under her, og så... Denne her er ordentlig god og tjukk. Jeg føler den gjør noe da. Det er veldig mange som er veldig tynne. Og så hvis jeg har ekstra tørr hud, så bruker jeg bio-oil i ansiktet. Jeg vet at det er veldig mange som tror eller synes at man ikke burde bruke bio-oil i ansiktet. Men jeg synes denne her hjelper kjempebra for veldig mye. Bruker den ikke på strekkmerker og sånt, fordi strekkmerker er noe jeg ikke tenker så mye over. Jeg synes egentlig det er ganske fint. Jeg tar bare bittelitt. Det var litt mye, ja. Og så påfører jeg det i ansiktet. Jeg har i hvert fall hørt at man skal ta olje etter kremer. Og det er egentlig min hudpleierutine når jeg skal legge meg. Jeg vet at det er sikkert mange som tenker at jeg ikke bryr meg om sminke og hud og sånn. Fordi jeg er veldig dårlig til å lage videoer om det. Men det er bare fordi at jeg finner det ikke uinteressant. Men det er liksom ikke det jeg ser mest på da, av sminke. Men jeg elsker sminke. Jeg gjør det. Jeg elsker alt som har med sminke å gjøre, spesielt sånn hudsminke og øynskygge. Da tenker jeg egentlig vi ses i morgen, for da håper jeg det skjer litt mer spennende. Det har ikke skjedd så mye spennende de siste to dagene, men hvis ikke så prøver jeg å gjøre det spennende i morgen. Hvis ikke det er så mye spennende som skjer, men... Ok, bye! See you tomorrow! Hei, Sansveis! Nå har jeg nettopp, eller det jeg har gjort i dag, er at det har vært litt hektisk. Fordi jeg fikk klærne jeg skulle gjøre en story for i dag, så da måtte jeg bare frakte ned og hente det og gjøre alt kjempefort. Be venninna mi komme hit og hjelpe meg å ta bilder, og så bare... Ikke sant? Så det har vært veldig stressende, men nå er klokka 4 i hvert fall, og nå skal jeg filme til en video som jeg ikke vet når det kommer ut enda, men det er... Altså, dere har ikke sett den enda, men jeg har lagt den ut, men det er sånn svar på spørsmål, sånn så mange år etterpå, ikke sant? Så Lin Albor, my favorite YouTuber, has done. Så etterpå skal jeg til mamma og pappa, filme videre på denne serien, og så... Jep, i morgen blir det hektisk, for i morgen skal jeg rett til Oslo, jeg skal filme med Nelly! Nelly Krokstad, altså. Fy faen, jeg gleder meg så sinnssykt. Fordi jeg skal endelig få lov til å være med på Under Dyna. Er det en serie jeg virkelig elsker på YouTube? Spesielt som Nelly har gjort. Noen videoer, eller er det en type video Nelly gjør som jeg elsker, så er det Under Dyna. For jeg elsker konseptet. Det er så ærlig, det er så bra, det er så... Fordi nå om dagen så har vi så dårlig seksundervisning på skolen, så da får vi bare ta statementet. Så det skal jeg gjøre, og så etter det så skal vi videre på boklanseringen til Agnete. Jeg gleder meg sykt, fordi hun har jo da, men hun har en annen ting som hun har gjort nå nylig, som vi må feire litt ekstra. Jeg har jo ordentlig venner nå. Så nå skal jeg egentlig bare filme den videoen, for der har mye mer lys, men den rakkeren her har sluttet å funke. Så det er jeg ikke så veldig fornøyd med, men ja, ja. Guilty pleasure, hører på mine egne russesager, holdt jeg på å si fra min russetid. Yes, nå skal jeg være vittne til Antifa å kjøre bil. Glad to be alive. Herregud. Shadows settle on the place that you left. Destroy the middle is a waste of time. And if you're still breathing, you're the lucky ones. Ok, da er jeg klart å dra til Oslo. Jeg har bare på en grå ullgenser og et par med skinnbukser. Jeg skal ikke ha på meg det her på lanseringsfesten, men jeg tar det her på meg nå. Basic, egentlig.
Må jeg få være helt ærlig? Ah, ok. Hva er det vi driver med? Jeg får låne litt penger, jeg. Ikke bare det, for jeg... Fortell hva vi... Eller, vi kom ikke. Vi driver en sak for VG TV, som kommer veldig snart. Skal jeg se i kamera? Skal jeg se på deg? Du må se på hva du vil, du. Ok, vi driver en greie for VG TV. Med fattigste idé. Velkommen til min kanal, da og med Ine. Broren min. Broren min. Plutselig så smager det ikke godt deg, eller? Ikke filmer hver gang jeg sitter. Altså, i dag har vært en dag. Altså, la meg bare... I går så var jeg på boklansering til Agnete, som var så hyggelig. Og fy faen, jeg snod til en dama der, ass. Hun har jo bein i alle kroppsdeler. Og der er jeg elendig til å flogge, fordi det er alkohol innblandet. Og så var jeg der med alle youtuberne, bla bla bla. Og da var jeg der med dem, kjempehyggelig. Så overnatta jeg hos kompisene mine, som jeg egentlig alltid pleier når jeg er i Oslo og trenger sted å sove. La meg fortelle dere det her. I dag så sto jeg opp klokka 8. Jeg sov, eller jeg la meg vel klokka 4. Sto jeg opp klokka 8, så dro jeg til Oslo S, og der ble jeg da møtt av VGTV. VGTV. VG i hvert fall. Og i dag har jeg filmet med fattig student på Instagram. Hun lager så utrolig bra mat, som er billig, og nei da, hun gikk gjennom hele kjøleskapet mitt, og fy faen min nasty det var det, men det får dere se når det kommer ut. Så det var sykt hyggelig, så det har vi drivet med nå fra, eller jeg satt på med de hjem fra Oslo. Også til meg, for det filmes hjemme hos meg. Så da har vi holdt på da siden sånn klokka 12 eller noe. Egentlig da fra klokka 9, egentlig, til nå som klokka 4:30. Jeg elsker det, jeg elsker når ting skjer. Og det bare beviser hvor mye jeg elsker det når jeg lar det gå utover min fyllesyk søvn. Altså den søvnen der, den er viktig, altså hvis ikke så... Jeg pleier egentlig å ødelegge hele dagen min. Så nå er jeg egentlig på vei til bestemor, fordi vi skal spise middag der. Spise ostepopp med gaffateip. Gaffateip, kongen. Dronninga, vær på. Hjernas, hjernas. Hei, så sveisen. Nå er det lørdag, og klokka er nå 4:30. Det eneste jeg har gjort i dag er å ha stått opp, sett litt på en serie som heter Exit på NRK, som er jævlig bra. Redigert ferdig en video, faktisk. Den tok ikke så lang tid som jeg trodde. Nå skal jeg prøve å lage meg grønnsakssuppe for første gang. Fordi jeg hadde jo besøk av fattig student her i går, ja. Og da hadde hun liksom sagt de måltidene jeg kunne lage av den maten jeg har igjen hjemme. Så jeg prøver å bruke det opp. Nå lager vi mat. Since I'm